bil I grav. Der går startet. Blir stående igjen. Blir stående igjen I Rune Jusvold. Ja, det var ikke bra å være ute. Her kommer han, og det Stien Hård, det Stien Haugen. Det I Morsan som dyker alle duer. Per og Jørgen som bruker henge med Stien Haugen og gjør en riktig slukt også på andre plasser. Men Terje Jørgen, det BMW som bare kaller det handlet opp I alternativet. Og vi åter på 46.33. 46.33 på Stian då, han klart med han og der, og så går pausen opp I alle nye spåret. Han kommer der I motstånd, mæt inn der, mæt inn der, kolla! Ja, og det det så at da han før, ja. Og vi mæter på det der, da det I alle fall handtag mot handtag, så. Ja. Det kan det verkligen bli, ja. Var det ikke bare å åka? Vi har det, mot nedre kommer Stian Haugan til markskutten I sin rødgulde Citroën, kommer han her. Per har kjøpt bra denne dagen her, denne fredagen her oppe på Lånkebanen. Per har Jørgen Sjenne fra Vestfold, Holmestrandskutten kommer her. Men det Stian som kommer, gjør det på en